ser på meg. På deg? Ja. Jeg kommer til å sette deg i stolen. Sara, kan du ta oss og fortelle hvorfor du har lyst til å ta med dine elever på tur til Russland? Jeg tenker at det er veldig viktig å ta med elevene til Russland, sånn at de får et ordentlig bilde av hva Russland er. Det er veldig mange som i dag tenker at Russland er grått, trist, fattigdom som preger bildet, forsvar og Putin, og tenker at det er et folk som er kaldt. Men Russland er jo så mye mer enn det vi får i nyhetsbildet. Så jeg ønsker at de skal få lov å komme og se og oppleve ordentlige russiske folk i Arkhangelsk, og få se den flotte kulturhovedstaden St. Petersburg. Jeg bodde jo på, eller det var jo først på flyplassen, så det var noe greit nok, det var en normal flyplass, men så kjørte vi den ut, og det første inntrykket jeg fikk var jo trafikken i Russland. Så kjørte bussen, kjørte vel, vil si, temmelig mye over fartsgrensa. Det var nok sikkert rett fartsgrensa der, men for oss følte det nok sikkert, i hvert fall for meg, føltes ut som han kjørte alt for fort. Og bråstopp, og så kom vi også på hotellet, så var, tror jeg, det stedet. Styggeste hotellet jeg bodde på. Det var veldig spesielt. Ah, fy faen, jeg vil spy seriøst. Jeg fikk fette rå kylling i frien. Jeg tror vi var en av de som var mer heldige med rommet vårt. Det største problemet var at det stank et røyk. Som sigarett røyk inne på toalettet. Det var så fælt. Og så var det jo maten der da. Jeg bestilte jo bare på fri, så jeg var ganske heldig med min mat. Det var ikke noe sånn. Det var ikke noe fantastisk godt, det var helt greit, liksom. Det var vestlig. Nei, jeg trodde at laks og pasta skulle smake helt normalt. Det gjorde det ikke. Fisken smakte skikkelig rart, skikkelig ekkelt. Så ikke så heldig med det. Men fortsatt heldigere enn de som bestilte seg pizza. Herregud, det var ganske ekkelt. Ja, for vi får jo da... Det var jo egentlig ikke så nært flyplassen. Det var jo et flyhotell. Men når vi kom dit, det så ikke akkurat ut som et hotell en gang. Det så ut som et asylmottak. Sånn, det var faktisk helt ekstremt, og alt var faktisk ille. Alt var lite og skjettent. Ingen snakket engelsk der, selv om det var et flyhotell. Og det lukta stygt der, og rommene var pittesmå og skjetten. Og nei. Ja, og så skulle vi jo da spise der på kvelden. Hvordan mat var det? Rått egg i pasta. Vi bestilte jo vanlig sånn mat vi har spist hjemme, ja, liksom, så vi forventet jo at det skulle smake noe godt. Ja. Men det smakte jo faen meg så stygt at... Det var kanskje ikke den beste opplevelsen på det hotellet der, men så kom vi jo til Arkhangelsk, og der var det straks mye bedre. Jeg føler at det som skjedde i Moskva er en drøm. Ja. Jeg føler at
det var ikke bare det. Det var noe sånn helt sykt i hodet mitt. Dette har å se. Jeg var ikke sånn... Den var ikke veldig fin, men den var ikke sånn veldig, veldig ille. Den var ikke sånn... Den var litt falleferdig. Ja. Litt, men ikke helt. Jeg hadde forventet noe verre. Det var sånn. Som å gå inn i en film og så på ja. 1800-tallet. Men sånn i forhold til våre, så var den jo elendig. Men det er jo sikkert en av de bedre skolene i Russland. Det så ut som en sånn gammeldags gutteskole. Det var ikke doskål på doen. På ikke doen. Det var ikke. Lukta oss ja, eller jeg vet ikke. Altså, skolen var jo ganske stor og nedslitt, men... Og så klasserommet var jo ganske liten til at de var så mange elever. Klasserommet var kjempesmå. Det var noen som var sånn lite kott, liksom. Ja. Sånn, vi hadde engelsk i et rom som var faktisk sånn... Ja. En kvadratmeter. Goodbye! Ha det bra! Goodbye! Goodbye! Å, de var kjempehyggelige. Det var sånn stor ting, og mye folk og små unger som jublet og liksom velkommen til Arkhangelsk. Med masse flagg og sånne banners hvor de stod welcome, og de filmet oss når vi gikk ned trappa på flyplassen, og det var veldig storslått. Det er spektisk. Jeg spyr. Nei, maten på skolen var ikke så delikat. Og så første dagen så var det jo noe makaroni og oksekjøtt i. Ja, men først, når vi først satt oss ned, så det ikke så ille ut, for det var sånn... Salater. For det var sånn små skåler med sånne skikkelig fargerike salater, og sånn saft i sånn kopp. Og ja, tenkte, og oppi saftene så var det sånne fruktbiter. Ja, også, det så ut som sånn... Noe godt, liksom. Og så setter vi oss ned, og så kommer det en sånn lite tallerken med makaroni og kjøtt. Og kjøttklumper, liksom, og sånn kraft og vibe. Ja. Det var et bra første inntrykk av maten, i hvert fall. Ja, det var så bra. Men, og ja, og så smakte vi på det der salatgreien. Det så jo godt ut, men det smakte ikke godt. Det var, sånn eddik og... Det smakte jo liksom surt. Kalt. Fint. Mm. Det var jo fint der. Kan du fortelle meg, Solen, hva det var som skjedde? Nei. Åja, nei da. Det tror jeg ikke vi skal gå i dybden på. Men vi kan jo se at lunsjen kom tilbake. Den kom ut igjen. Den kom ut samme vei den kom inn, for å si det sånn. Den skal bli bedre på vei ut. Oh my god! А вот эти шкатулочки, вот так, меня, пожалуйста, не снимайте. А вот эти шкатулки, они уже под более бижутерию, здесь бархат. Вот они. Выбираю. Och när de först blev liksom blev lite varma upp till oss för att första dagen så var det lite sån tillbaketrucken. Og det skjønner vi jo for at vi var fremmede folk, men liksom dag nummer to, da var de helt i hundre og skulle ha fotografer, og de skulle ha bilder, og vi må skrive ned Instagrammen så de kunne følge oss, og klemte oss bare sånn helt plutselig, og vi hadde sikkert en sånn 10-20 minutters fotograf-session med masse, masse små russiske unger. Går det bare?
deilig, så deilig. Å, Gud hjelpes! Da hadde de suttet sammen en avslutningskonsert eller sånn framføring for oss med masse forskjellige opptredener, både på norsk og engelsk og russisk fransk. Og fransk. Og det var veldig sånn, det var veldig rart for at vi er ikke vant til å få så masse sånn suttet sammen for oss. De hyllet oss jo som guder. Det var litt sykt. Ja. Så det var litt kleint, men det var veldig artig. Og så fikk vi gaver. Masse gaver. På skolen. Så var det hun sirkusjenta. Hun hadde vært med i en sånn TV-serie også, som var veldig populær i Russland. Hun hadde ikke bein i kroppen, liksom. Nei. De var kjempehyggelige. Jeg blir skikkelig glad i de. Ja, de var ekstremt hyggelige. De ville at du skulle følge deg som hjemme. De tilbyr deg alt på sånn sølvfat og liksom. Mm. De strakk seg til ekstreme lengder for å gi deg det du trengte. Det var liksom oss først. Ja. Det var veldig, sånn, veldig, veldig gjestfri. Det tror ikke du hadde opplevd den gjestfriheten i Norge, for å si det sånn. Og familien var ekstremt hyggelig. De passet på meg hele tiden, og de for og tullet på meg sjef, hvis det var for kaldt ute. Og spurte om jeg var sulten, og spurte om jeg trengte klær, og spurte om jeg trengte alt mulig rart. Så de var veldig varetagende, så... til tider litt på masse, men det er jo bare sånn de er, og det var veldig, veldig godt å komme fra Moskva til en sånn familie, da, så var så snill. Jeg tror det jeg kommer til å huske best er da noen av oss spenderte pizza på hvert søskene våre siste dagen. Da var vi 5 stykker eller noe sånt, så gikk vi og spiste pizza. Det var veldig koselig. Jeg hadde regnet med at elevene kom til å trives, det hadde jeg. Men at det skulle bli et så tåredryppende farvel på flyplassen i Arkhangelsk, det gjorde at jeg også ble rørt av å se det. Это хорошо. Det var veldig bra. Hvorfor da? Fordi vi fikk bo på hotell. Og så fikk vi se en veldig... Ordentlig hotell. Hotell. Ikke sånn Moskva, ikke sånn asylmottak. Sånn ordentlig, ordentlig hotell der det ikke lukta ekkelt, og der det var gode senger og god frokost. Og... Folk som kan engelsk. Ja. Og så fikk vi se byen, som var veldig fin.
skikkelig Subway. Vi spiste Subway til alle måltidene hver dag i to dager. Ja, det var jo mye mer vestlig og mer sånn hjemme. Og det var sånn en skikkelig fin by generelt, så... Ja, der får penger fort. Ja. Ja. Spør om Rete om kreditkortet sitt. Jeg må jo ærlig si at jeg hadde jo en del fordommer og tanker jeg hadde om Russland før jeg for. Og det var jo derfor jeg egentlig hadde lyst til å bare ikke fære, for jeg tenkte at det var et land som, ikke, som det går bra at jeg ikke besøker. Men det har jo vært en skikkelig tur da, med masse inntrykk, og det har vært veldig interessant. Jeg ble mye sånn mer åpen til språket, sånn å snakke, ha mer sånn muntlig. Sånn etter de siste, eller den siste dagen så forstod jeg hva faren, eller forstod hva de hadde, og med middelspor forstod jeg altså mer og mer av samtalen de hadde. Jeg forstod flere ord, og så videre, sette sammen til setning, og så sa jeg, det var det de sa. Så litt mer sånn russisk muntlig språk, jeg følte at jeg lærte av turen, og også at man kanskje ikke burde ha så mye fordommer mot, det blir litt feil å sentralisere alt i Russland, at det, folk er noe eget, for det, det er de virkelig. Jeg vet ikke, jeg tror sånn hele sånn opplegget med å liksom bo, frem, altså bo hos fremmede folk, og liksom lære seg å bli kjent med de og hvordan de lever, og deres hverdag var ganske sånn, det gjorde i hvert fall inntrykk på meg, å se at de var veldig sånn lik det vi var. De lever veldig, veldig enkelt, veldig små leiligheter i blokkhus, liksom. Jeg tror du kan si at de lever sånn, enten sånn en av tre ting. Enten så lever de i veldig, eller bor i en veldig fin, ordentlig leilighet. Så den ikke bare så stor, men sånn veldig sånn ordentlig og fint innredet og god kvalitet på en måte. Ellers så kan de bo i en litt mer shabby leilighet, som er mer slitt og kanskje gamlere og sånt. Eller så kan de bo i falleferdige trehus. En av tre. Forventningen til Russland var ganske lav. For det, jeg forventet å hate all maten og ikke spise noe. Og jeg trodde at det kom til å bli kjempeubehagelig å bo i en vertsfamilie alene. Og så trodde jeg at det kom til å bli masse komplikasjoner med reiser, siden det ble det når vi reiste i fjor. Så jeg ble veldig positivt overrasket. Folkene og St. Petersburg. På tur opp eller på tur ned? Det har vært ganske spennende å lage denne filmen. Jeg tror mange ble ganske irritert på kamera etter hvert ut av de jeg filmet, og følte at kanskje jeg kom litt for nært. Men jeg tror egentlig det har gått ganske greit. Det har også vært ganske fint å filme det her, fordi at man kan vise de der hjemme, og kanskje vise de hvordan Russland egentlig er, og ellers vise hvordan reisen vår var. For det var en fantastisk reise, og en reise jeg ikke ville vært foruten.